Hei! I denne videoen skal du lære et verktøy for kildekritikk. I høyere utdanning inngår du et fagfellesskap der all forskning bygger på tidligere forskning. Det betyr at også dine oppgaver bygger på hva andre har skrevet og gjort før deg ved at du bruker kilder. Hvilke kilder du velger å bruke har betydning for hvilken innsikt og forståelse du får for faget. Kildekritikk handler om å vurdere kilder med et kritisk blikk for å avgjøre om de er troverdige, pålitelige og egnet til bruk. Noen kilder er enkle og raske å vurdere troverdigheten til, mens andre kilder krever litt mer gransking. Når du skal være kildekritisk, kan det være nyttig å bruke et verktøy som støtte. Et slikt verktøy kan være ytre og indre kildekritikk. Det vil si at vi skiller mellom ytre og indre kjennetegn ved kilden, der de ytre er det som er lett å få øye på, mens de indre kjennetegnene er de som krever at du leser og undersøker litt av teksten. La oss se nærmere på dette. De ytre kjennetegnene du kan kritisk vurdere ved kilden du har foran deg, er de du raskt kan få øye på. For det første er det hvem som er forfatter av kilden din, og hva slags kompetanse de har. I bøker og tidsskriftsartikler er vanligvis både forfatterens navn, kvalifikasjoner og institusjonstilknytning oppgitt. Om det ikke står, eller du er usikker, bør du søke opp informasjon for å vurdere om forfatteren har forutsetninger for å si noe om fagfeltet. Nettsider og oppslagsverk bør også ha en forfatter, men på noen, som Wikipedia, er forfatterne ofte skjult bak alias, og vi vet ikke om de er pålitelige. Derfor er slike kilder ofte ikke godtatt i akademiske oppgaver. Det beste er å bruke originalkildene i referanselisten i slike tilfeller. Det andre ytre kjennetegnet du skal se etter er når kilden stammer fra. Når ble den skrevet, og når ble den sist oppdatert? Bøker og tidsskriftsartikler skal ha en dato for publisering, mens pålitelige nettsider enten har en dato for når den ble publisert, eller når den sist ble oppdatert. Tidspunktet for kilden kan ha betydning i de fagfeltene der utviklingen er rask, og der det er viktig at kilden ikke er utdatert. Det tredje ytre kjennetegnet er utgiveren av kilden, det vil si forlaget, tidsskriftet, departementet eller lignende som har publisert kilden din. Bøker og tidsskriftsartikler har gått gjennom en redaksjon på et forlag eller tidsskrift, mens nettsider kan publiseres uten en utgiver som kontrollerer kvaliteten. Derfor bør du være kritisk når du undersøker hvem som har godtatt og utgitt kilden du sitter med. Det siste ytre kjennetegnet er om kilden din inneholder referanser, det vil si om forfatteren har oppgitt kildene sine. Det ser du raskt om det er henvisninger, hyperlenker eller fotnoter i teksten, og om det er en referanseliste. Når du har gått gjennom de ytre kjennetegnene og du føler at kilden din er god, bør du gå nærmere inn i teksten for å se på de indre kjennetegnene. For det første bør du vurdere innholdet. Skumles litt av teksten for å se om innholdet er troverdig, velskrevet og uten skrivefeil. Deretter bør du se om problemstillingen, forskningsspørsmålet eller temaet som kilden tar utgangspunkt i, er relevant for deg og den oppgaven du arbeider med. Det tredje indre kjennetegnet du må vurdere er synsvinkelen. Vurder om kilden er saklig, upartisk og objektiv i måten den legger frem ulike argumenter for påstandene sine. Du bør undersøke om flere sider av saken blir belyst, og at forfatteren ikke har en fremstilling preget av bias. Om innholdet virker ensidig, men du likevel vil bruke denne kilden, bør du finne frem til å bruke flere kilder i tillegg som kan belyse de andre sidene av saken. Til slutt må du vurdere hva formålet med kilden er. Kjenn etter om forfatteren forsøker å opplyse eller lære deg noe om temaet, eller om han forsøker å overbevise eller selge deg noe. Gjennom å kritisk vurdere de ytre og indre sidene ved kildene du finner, vil du bli bedre i stand til å avgjøre om de egner seg som faglig grunnlag for oppgaven din. Det er mange måter å være kildekritisk på, og dette er ett verktøy som du kan støtte deg til mens du utvikler den kritiske sansen din. Hvis du fremdeles er usikker på om kilden du har funnet er troverdig, pålitelig og egnet, kan du ta kontakt med biblioteket ditt for å få hjelp.